Hallo alle sammen, og hjertelig velkommen tilbake til enda en ny video her på min kanal. I dagens video, som dere helt sikkert har forstått ved hjelp av titlen, så er det klart for nok en 24 timers challenge. Og det som er litt spesielt med denne, er at det her må nok definitivt være en av de mest etterspurte 24 timers challengene på kanalen. Dere har spurt og spurt og spurt om jeg, vær så snill, kan ha 24 timer i huset til naboen min uten at de vet det. And that's what I'm gonna do today! Altså, jeg synes det er helt sykt at jeg faktisk skal gjøre det her, men alt for dere skau-squad. Jeg tror det her blir en sykt spennende, sykt interessant dag som jeg ikke aner hvordan kommer til å gå. Og jeg vil bare ha en sånn liten disclaimer før jeg setter i gang med dagens video. Og det er det at jeg er veldig opptatt av å ikke gjøre noe ulovlig. Så jeg har snakket med moren i huset og fått lov til å gjøre denne challengen. Men plot twisten er at det er kun moren som vet om dette. Ingen av de andre i huset. Og moren er bortreist. Og jeg aner ikke om de andre er hjemme, eller når de kommer hjem, eller hvor de er og sånne ting. Så dette blir interessant. Men da vet dere i hvert fall det, at jeg gjør ingenting ulovlig. Jeg kan bare se for meg de overskriftene. Victoria skal jo bryte seg hos naboen. Tror ikke det hadde tatt seg så veldig godt ut. Så jeg har helt lov til det her. Sånn dere vet det. Klokka er nå presis 11:40, og jeg tenker som alltid å starte challengen presis klokka 12. Så da har jeg i hvert fall litt tid på meg nå. Jeg har nettopp spist frokost, jeg har vært og pakket av litt tingene mine, og jeg tenkte nå å ta meg en liten tur bort til naboen for å se om resten av familien er hjemme. For det aner jeg jo ikke, så det får vi se. Men jeg håper i hvert fall at dere er gira på å følge med videre på dagens challenge. Jeg tror dette blir en av det mest spennende, etter min mening. Ok, så her har vi, ja dere, jeg pakket med meg trillekoffert. Jeg vet ikke egentlig hvorfor, men det var bare det enkleste å gjøre akkurat i dag. Så nå sitter jeg og Emma og tar på oss skoene og skal på litt av snikrunda, så det tar seg jo ikke godt ut om noen andre. Og mannen i gata ser at jeg står og titter inn gjennom vinduet, da blir det litt sånn, call the police please. Så jeg tenker jeg henter baggen min og matposen min når vi kommer derfra og ser om de er hjemme. Jeg og Emma er on our way bort til naboen. Kommer ikke til å vise sånn hvor naboen bor og sånn, og ikke meg selv heller, holdt jeg på å si. For det vil jeg holde privat. Men vi er i hvert fall på vei bort nå, og veldig snart må vi være stille. Just in case noen er hjemme liksom. We're here. Ok, Emma. Vi er her. Aner ikke om noen er hjemme. Det er gardiner, jeg ser ikke. Fra mitt hus så kan man se rett over til naboen sitt hus. Og da kan jo Emma og familien hjemme følge med på om det faktisk kommer noen. Når jeg er inne i huset etterpå. Ok, vi går inn her. Jeg vet ikke om det er noen hjemme. Alt er liksom mørkt, men ok, som oftest når naboen er bortreist, så pleier vi å passe katten. Så vi har en liten sånn ekstra key som jeg fikk lov å bruke da, om morgenen i huset. Vi ser ingen i vinduene, og det ser ikke ut som det er noen hjemme. Men jeg tenker å sjekke nå. Just in case, sånn jeg plutselig hører en stemme, da spurte jeg. We're inside, you guys. Jeg aner ikke om det er noen her, liksom. Det høres ut som en kaffemaskin. Skal vi rope hallo? Hallo? Ingen hjemme. Ikke ingen hjemme, tror jeg. Som dere ser, det er helt mørkt. Helt stille. Ingen her. Ok, dere, så ingen i huset er hjemme. Så nå tenker jeg, før challengen begynner, løpe hjem igjen, hente tingene mine, hente maten og komme tilbake hit, så jeg rekker å være her til klokka 12. Og forhåpentligvis før noen kommer hjem, om det kommer noen hjem, jeg aner ikke hvor de er. Så, fingers crossed, så jeg tenker å spurte bort nå, så oppdaterer jeg dere når jeg er tilbake igjen her. Ok dere, så klokka er nå presis
11.56. Jeg har kommet meg inn til meg selv igjen, og skal ta med baggen min. Ha det, Emma! Og jeg skal veldig snart starte challengen. Altså, jeg er så spent. Jeg tror ikke dere forstår. Og jeg lurer sånn på hvordan det her kommer til å gå. Og jeg håper ikke minst jeg husker alt i baggen min. Men det gjenstår å se. For å være inne til presis 12, så tenker jeg bare å spurte litt. Så jeg legger frem meg kamera og oppdaterer dere når jeg er inne igjen. Hallo? Okay. Okay, nei. Herregud, jeg blir jo så paranoid for alle lyder. Altså, for jeg er så opptatt av at jeg skal klare denne challengen her. Jeg skal ikke feile på den. Men da er jeg inne, dere. Oh my god! Og klokka, den er nå 11.59! Hjelpes. Nå føler jeg spent med. Og da, dere, er klokka 12. Herregud. Og jeg, så klokka er 12, og challengen er i gang. Jeg skal da ikke ut av naboen min sitt hus på de neste 24 timene. Før jeg gjør noe som helst, så tenker jeg egentlig å finne meg raskt et gjemmested, et skjulested. Fordi at om noen skulle komme, så er jeg jo nødt til å gjemme meg et eller annet sted, så ikke jeg skal bli oppdaget. Og rett og slett hvor jeg skal tilbringe natta, for det er jo det store dilemma. Så jeg tenker egentlig bare å titte meg litt rundt. Her kan dere også se søte kattepusen. Og det her er faktisk den eneste katten i hele verden jeg ikke er redd for. For jeg er jo redd for katter, som dere vet. Men Sarabella er bare den nydeligste kattepusen i hele verden. Så snill og god. Så jeg får jo litt selskap av katten i dag også. Så det blir jo hyggelig. Så da er det moren i huset og katten da, som vet at jeg er her. Men ja, som sagt, skjulested, Victoria. Du må finne det. Jeg tror ikke det er den smarteste ideen å sove på noen av barna sitt rom. Fordi om de kommer hjem, så kommer jeg til å bli sett. Så vi går opp trappa her, og jeg tuller i gang. Disse fantastiske naboene mine har seriøst tidenes fineste hus. Altså, det ser helt amazing ut her. Og jeg blir litt stresset, kjenner jeg, av at lysen ikke er av. For da føler jeg liksom at de kan komme hjem når som helst. Men igjen, de har seriøst tidenes fineste hus. Så jeg vet med sikkerhet at jeg kommer til å kose meg helt sinnssykt mye, i hvert fall. Fordi at, herregud, det er så sykt fint! Jeg blir helt sånn, men skjulested. Altså, der inne, som dere ser, den lille TV-stua, kan jeg jo ikke gjemme meg, fordi det er så åpent. Og det går heller ikke an å gjemme seg bak sofaen her. Ok, dette er vanskeligere enn jeg hadde forestilt meg. Hvor er det de mest sannsynlig ikke titter? Og hvor er det jeg på en måte kan? Åh, jeg vet ikke. Åh, nå blir jeg stresset. Jeg er så redd de skal få komme hjem om sånn 5 minutter, liksom. Og så har jeg nada tid. Nå går jeg i stressemodus. Ok, vi går opp i 3. etasje. Ser om det er noen steder å gjemme seg der. Åh, og dere, dere skjønner ikke hvor sykt fint det er her. Altså, det er sånn, badet deres ser ut som et hotellbad. Altså, se, er det mulig? Ok, enn så lenge så tenker jeg i hvert fall at jeg eventuelt bare må finne et sånn midlertidig skjulested, fordi, altså, jeg har ikke peiling på hvor jeg eventuelt kan sove i dag, men ja, jeg får bare utforske litt muligheter utover dagen, og så får vi bare se. Så planene mine for dagen, altså, jeg har ikke peiling på hva jeg skal gjøre, dere. Men jeg vet i hvert fall at jeg har et par Skype-møter i dag, som jeg må få tatt, så jeg får eventuelt bare jobbe litt herfra, og det er sånn fullstendig krise. Og tenk dere, om jeg sitter i et Skype-møte, og brått så kommer de hjem. Og så bare lukker de opp døra, bare, Victoria. Oi, hva gjør du her? Sitter du og Skype med deg på kjøkkenet, liksom? Altså, jeg vet ikke hva jeg hadde reagert om naboen hadde sittet og gjort det i mitt hus, liksom. Så det er litt rann i grise. Men jeg har i hvert fall et par Skype-møter. I tillegg til at jeg skal redigere video, jeg skal planlegge kommende videoer, og ja, har generelt ganske så mye jobb, så, og det tar jo et par timer, så det, da kommer sikkert det til å gå fort, og så tenker jeg egentlig bare å kose meg, se film og, ja,
Så får vi egentlig bare se hva resten av dagen bringer, fordi enn så lenge så kan jeg jo egentlig ikke planlegge alt for mye, fordi jeg vet aldri når det kan endre seg. Plutselig så er jeg støkket kort resten av dagen, fordi dem har kommet hjem. Herregud at jeg gjør det her, det er så sjukt! Jeg skjønner det ikke helt selv, det der. Altså, Victoria i et nøtteskall, ja. Great. Så da sitter jeg og katten og koser. Det er litt hyggelig å ha selskap, merker jeg da. Det ikke blir så ensom her. Her er den ikke fin, dere. Jeg merker at jeg heier meg katteterapi, for jeg er jo litt redd for katter. Men ikke den her da, for den er jo bare så søt og god. Den er så søt. Så jeg tenkte nå at jeg kunne vise dere hva jeg har pakket med meg. Ok, dere, så klokka den er nå litt over 12:30. Så det har gått en halvtime, og ingenting har foreløpig skjedd. Det er ingen som har kommet hjem, og jeg har egentlig bare ligget og koset med katten, og bare slappet av. Så jeg tenker nå å vise dere hva jeg har pakket med meg til dagens challenge nede i den tillekofferten min. Ser ut som jeg skal på ferietur til Spania, liksom. Men nei, jeg skal bare ha litt av sleepover hos naboen, si. Så jeg kan jo først vise dere posen min med mat, for det må jeg jo ha med. Og jeg har egentlig bare pakket med meg litt av hvert av mat, dratt med meg det jeg fant, og så tenkte jeg sånn, det blir kanskje litt mer vanskelig å få til å spise i denne challengen, for altså, mamma og Emma kan ikke akkurat komme inn gjennom døra her, ringe på døra, bare sånn, hei du, jeg skal bare levere en sånn nudelskål, det er til Victoria som sitter og gjemmer seg under trappa deres, liksom, sånn casually, så bare, ja, ha det. Det går ikke akkurat. Og i tillegg så kan ikke jeg stå på kjøkkenet og liksom diske opp en treretter som den plutselig skulle komme hjem. Hala, biff medium eller well done, liksom. Nei. Så jeg pakket med meg litt av hvert, så jeg får se hva som skjer på matfronten. Men jeg har i hvert fall så det holder, liksom. Men jeg skulle jo gjerne hatt liksom en god middag, men det er ikke krise. Så jeg har pakket med meg en pakke med blåbær, fordi jeg er veldig, veldig glad i blåbær. Videre har jeg pakket med meg en vannflaske, som jeg bare kan fylle på, enten om jeg er på bade eller kjøkken eller hvor enn jeg er. I min skjønneste Hotel Cæsar vannflaske. Videre så har jeg pakket med meg et par yoghurter som jeg bare kan helle inn på. Tyggispakke, tyggis fra Orbit i smaken. Det var ikke godt å si, det her sto vel på russisk eller noe, ja. Så I don't know, men det er i hvert fall Orbit Sugar Free Chewing Gum. Så har jeg pakket med meg noe frukt. Jeg har pakket med meg 3 sånne personsfrukt, for det er jeg veldig glad i. Så jeg har pakket med meg en avokado faktisk. Det synes jeg også er veldig, veldig godt. Pluss eple. Så har jeg som alltid tatt med meg en knekkebrødpakke, for det er veldig praktisk. I tillegg til makrell i tomat. Jeg føler det er så få som liker makrell i tomat. Er dere enige? Jeg synes det i hvert fall er sykt godt. Så har jeg pakket med meg noen mellombarer, som er lett å få i seg. Energibarer. Chilinøtter fra Rema 1000. Og så har jeg pakket med meg en halv sjokoladeplate med Sørlandschips. Sin nye melkesjokolade med biter av potetskull, altså Sørlandschips inni. Så det er faktisk det jeg har pakket med meg i dag. Mat som enkelt og greit er lett å få i seg om jeg blir sittende i et kott i hele dag, eller under et bord, eller hvor enn jeg ender opp. Så tenkte jeg kunne vise dere hva jeg har pakket med meg av andre ting. Jeg har rett og slett bare tatt med meg en ekstra skiftegenser, favorittgenseren min fra Nelly, som bare er, altså dere har sikkert lagt merke til at jeg bruker den basically på hver eneste video, fordi jeg bare elsker den. Så har jeg tatt med meg en annen chillebukse fra Bershka. En bok om jeg skulle kjede meg helt insane og bare ha tidsfordriv, noe å gjøre. Og det her er Miss Independent, som er skrevet av Eileen Kristiansen. Alt om suksessfull blogging, selvtillit, skjønnhet og velvære. Den her har jeg lest en gang tidligere, men den er så sykt bra, så jeg kommer til å lese den garantert igjen. Så jeg har tatt med meg den, så det er bilder og veldig, veldig bra bok. Anbefales på det sterkeste. Sminkefjerner. Det blir vanskelig å fjerne sminka med liksom vask og vann og såpe og hele pakka. Så jeg har tatt med meg den bare for å kunne skylle. Så jeg har tatt med meg hårbørste og strikker. En deo. Karmexen min, det er et must. Så har jeg tatt med meg parfymen min. Altså, se så søt denne lille flaska her er. Altså, den lukter så godt. Den heter Twilly de Hermé, og den er selvfølgelig da fra Hermès.
Lukter skikkelig, skikkelig, skikkelig godt. Jeg fikk den av Sondre, kjæresten min, for et år siden eller noe. Men jeg er så sparsommelig når det kommer til parfyme, så jeg har ikke begynt å bruke den før nå, for sånn en måned siden, og jeg er bare totalt forelsket. Videre har jeg med meg brillene mine, selvfølgelig. Tannbørste og... Nei. Kødda, tannbørste og tannkrem. Og videre har jeg egentlig bare massevis av ladere. Overføringskabler så jeg får redigert video. Jeg har med meg PC-en min selvfølgelig. Jeg har med meg en powerbank. Om jeg tilfeldigvis skulle ende opp et sted uten lader, så kan jeg i hvert fall få lada telefonen min og kontakte omverdenen om jeg trenger det. Så ja, ellers er det egentlig bare litt annet sånn småtteri. Jeg har ikke pakket med meg så veldig mye, fordi det trenger jeg jo ikke. Men da fikk dere i hvert fall et litt innblikk i hva jeg har med meg. Så yeah, great! Ok dere, så siden vi snakket sist, så har jeg egentlig bare gått rundt i huset for å se etter steder å gjemme meg. Og jeg har funnet et sted jeg tror passer helt perfekt. Forhåpentligvis. Jeg kan vise dere det nå, som dere ser her. Jeg vet ikke hvor godt dere ser det, men det er en sånn, et sånn skjul, basically. Når jeg åpnet her, så fant jeg jakker og en fryser og sånne ting. Så det perfekte for meg er jo å snike meg inn her, og rett og slett ha det her som skjulested. Og jeg sjekket i sted, og når du går nedover trappa der, så ser du basically ikke hva som er inni her, spesielt ikke liksom... helt innerst her. Derfor tenker jeg nå å sette inn baggen min og hele bakka inn her, og rett og slett ta det her som sovested og skjulested resten av oppholdet mitt. Pluss at jeg har på en måte kontroll på hva som skjer utenfor her. Så da er det rett og slett bare å spurte inn her. Så det var sykt deilig å rett og slett ha det i boks. Jeg får rett og slett bare finne noen puter og sånn og rigge meg til litt senere. Men nå tenker jeg å sette meg og jobbe litt. Jeg har ganske så mye jobb jeg må få gjort, og ikke minst redigere og planlegge nye spennende kommende videoer for dere. Så det går vel noen timer til det nå, vil jeg tro. Så jeg kommer til å oppdatere dere sånn en gang i timen, sånn for hva som skjer, så i hvert fall en gang hver eneste time, om ikke mer. Da vet dere i hvert fall det. Da har jeg sittet og jobbet en veldig, veldig god stund, faktisk nesten 2 timer. Klokka den er litt over 2:30. Så det har blitt en god stund med møter og svare på mails, planlegging og sånne ting. Så da har jeg fått gjort unna det og vært litt produktiv, til tross for at jeg har en 24-timers challenge. Så nå var jeg litt sånn, nå trengte jeg litt av pause. Og så var jeg sånn, what to do? Litt sånn ensom her jeg sitter. Så jeg tenker jeg å ringe bestevenninna mi, Josefine, og fortelle hva i alle hans dager det er jeg driver med. Og se hennes reaksjon, hun kommer til å bare, Victoria, hva driver du med, liksom? Men igjen så kommer hun bare til å tenke at, Victoria, det er bare deg som kommer opp med det. Har 24 timer hos naboen, liksom, så jeg tror ikke hun blir sånn sykt overrasket likevel. Så vi kan jo ringe henne og se om hun svarer. Hei! Hei, hei! Ja, hva tror du jeg driver med? Du er i hvert fall ikke hjemme. Jeg er i hvert fall ikke hjemme. Hva holder du på med? Jeg filmer en video. Klarer du å tippe? Klarer du å gjette? Du sa jeg er i hvert fall ikke hjemme, sa du. Ja, du gjør ikke. Ja, og hva er en typisk video jeg har hatt den siste tiden? Sånn 24 hours in... Yes, in... In a boat. Yes, I'm in a boat, Josefine. Nei, jeg er da 24 timer i huset til naboen min. What? Hvordan har du fått det? Det er det som er da, er at moren i huset vet jeg er her, men hun er ikke hjemme. Men ingen av de andre som bor i huset vet at jeg er her. Hæ? Yes. Herregud, det er sykt kul. Hva skjer? Jo. Så her er jeg, så
her skal jeg oppholde meg de neste 24 timene, og jeg er sykt spent på om jeg blir oppdaget, om jeg blir funnet. Jeg har funnet et veldig bra skjulested, så jeg håper jeg klarer å... Jeg må jo gjemme meg. Hæ? Og jeg trodde du bare skulle leve med dem, liksom. Nei, nei, jeg er 24 timer i huset deres uten at de vet det. Hæ? Hva faen? Ja. Jeg sitter og facetimer med Josefine, og ser hva jeg ser. Oh my god. Og så Josefine, hva gjør jeg? Du må gjemme deg. Ok, å herregud, å herregud. Nei. Ja, men PC-en min ligger og... Vent da, du må ikke forlate meg nå. Herregud. Hva faen skal du si hvis de oppdager deg? Jeg vet ikke jeg! Altså, hva gjør jeg? Å, dette var så litt gjennomtenkt. Ok, vent, vent. Jeg går og setter meg inn på doen. Hva var det den? Jeg vet ikke. Det er i hvert fall veldig stille nå. Sjansen for at de ikke kommer inn på badet her på løpet av dagen. Det er jo minimal. Du må finne deg selv, Jose. Installere deg der. To sekunder. Altså, hjertet mitt dunker så fort. Enten så var det ikke dem. Eller så var det bare en av dem. Eller så var det bare en av dem. Eller ingen. Eller ingen. Hva tror du ikke? Jeg har vært her siden 12. Å, wow. 3 timer, ja. 3 timer, ja. Kan liksom ikke høre noen. Vent da. Vent da, vent da, vent da, jeg skal gå og se. Jeg har ikke hørt at noen har tatt i døra. Garasjen er tom, det er ingen bil der. Og det er ikke noen bil utenfor heller. Jeg tror de dro igjen. Ok, da kan jeg puste letta ut enn så lenge. Ok dere, så klokka den er nå så mye som 4:15. Jeg og Josefine, vi har sittet og snakket på FaceTime i 1,5 timer. Før hun nå måtte gå fordi hun skulle møte en venninne. Ja, men da gikk mye tid forbi. Vi har bare sittet og snakket i en evighet om alt mulig rart. Og vi har til og med planlagt en reise sammen. Så en liten sneak peek av hvor vi skal dra. Det er så sykt fint. Jeg kan avsløre at jeg har vært der før, og det er en grunn til at jeg skal tilbake. Så det blir jeg litt av gåte. Så er det noen som klarer å gjette det, så blir jeg skikkelig, skikkelig imponert. Så vi tenker faktisk å være så vågale at vi skal bestille turen i kveld. Så det blir jo et skikkelig, skikkelig bra høydepunkt i løpet av dagen å bestille tur med Josefine. Og vi har også planlagt så mange andre turer sammen, så det blir bare... Jeg gleder meg så sykt mye, og det blir så sykt bra, så jeg bare sånn, klarer nesten ikke vente. Og da skal jo selvfølgelig dere få lov til å bli med på alle turene våre. Og så kom jeg en liten update, at det var ingen som kom hjem i stad, og det er fremdeles ingen hjemme. Jeg begynner å lure litt på om de kanskje ikke kom hjem i det hele tatt, eller hvor de er. Så jeg tenker at jeg sender melding til moren i huset etterpå, for å høre hvor de er, og så får vi se. I hvert fall veldig stille og rolig enn så lenge, og nå kjenner jeg at jeg er så sykt trøtt. Jeg har ikke så veldig mye annet å gjøre nå. Jeg har fått redigert alt jeg skal redigere. Jeg fikk spist litt i stad når jeg snakket med Josefine. Da fikk jeg spist en yoghurt og litt frukt og et knekkebrød. Så det ble litt av god lunsj. Så nå vurderer jeg på det sterkeste en powernap. Men jeg er litt sånn, ok, where to sleep, holdt jeg på å si. Fordi jeg er så stresset for at noen skal komme hjem. Men det er jo ikke krise. De er jo verdens fineste folk, så de, ja... Men jeg vet ikke helt hvordan jeg hadde reagert om at jeg ligger sovende på sofaen når jeg minst forventet det hjemme, liksom. Så, Men jeg tror jeg faktisk skal ta en liten powernap nå, fordi at jeg klarer så vidt å holde øyet oppe. Så da tenker jeg vi kan snakkes når jeg våkner igjen, eller om noe skjer. Ok, dere. Hei, yo! Da har jeg våknet opp etter en lang og god powernap. Denne sofaen er seriøst bare tidens beste sofa, så det har ikke vært et problem for å si det sånn. Det har blitt mørkt ute, som dere sikkert ser, og jeg var sykt trøtt. Det har fortsatt ikke kommet noen hjem, eller ikke som jeg har våknet av hvertfall. Jeg merker jeg begynner å bli veldig sulten nå, jeg har jo nesten ikke spist i hele dag, så jeg tenker å gå og finne meg noe å spise, rett og slett. Og...
Nå skjønner jeg. Nada, null og niks. For det første, jeg fikk helt panikk. Jeg ligger på sofaen, Anne Fred og ingen fare. Og plutselig så drar de døra, og jeg hører at noen kommer inn. Og jeg er så sikker på at det er naboen som kommer hjem. Herregud, hjertet mitt tok så fort. Jeg tror ikke dere skjønner engang. Jeg må bare puste. Finn igjen meg selv, ass, fordi det der var nervebyrende. Jeg tror nesten ikke snakker høyt nå. Jeg er så redd for at de kommer inn igjen. Greia er at det var ikke naboen som bor i det her huset som kom inn. Det var min andre nabo som kom inn hit. Jeg så den andre naboen min komme opp trappa, liksom. Jeg stirret rundt hjørnet og bare, fuck no. Og naboen min fylte da på vann og kattemat til katten her, fordi at dem, jeg vet ikke, må jo passe katten, og da skjønner jeg ingenting. Hvor er da de som bor i dette huset? Jeg skjønner ingenting. Herregud. Er dere klare for å høre det sykeste av det sykeste? Så, hvor skal jeg starte? Jeg har nå sendt melding og spurt where is the family? Og jeg har da funnet ut at dem alle sammen er på hytta! Herregud, ok, så alle er på hytta. De har vært på hytta hele dag. Ja, og dem jeg da så kom hjem i stad, det var min andre nabo. So that's freaking great. So I'm here all alone. Så nå ringte akkurat Emma på, søstra mi, til dere som ikke visste det. Jeg har sagt at hun gjerne kan komme bort. Kommer du med pizza? Mener du det? Nei, guri, så søt du er. Her kommer Emma med pizza. God, nå er jeg spent på hva du har valgt. Oh my god, half and half. Emma elsker ost og skinke. Og er det den hottentoppen? Ja. You guys. Det er favorittpizzaen min. Det er med biff, pepperoni og paprika. Så nå skal vi igjen ha nok en sister date. Tusen takk for at du skulle si. Vi tenker likt rett, Emma. Ja, nå skal vi i hvert fall kose oss med pizza. Det var sykt hyggelig at Emma kom bort. Emma, kanskje du har lyst til å sove her med meg? Ja, det gjør jeg. Det gjør vi. Mener du det? Ja. Hæ? Du sa det jo sykt ironisk, så jeg bare tenkte. Så, ja, jeg har lyst. Vil du? Ja. Nå slipper jeg å sove alene, dere. Da kan jeg fullføre 24-timers-challengen with my CC. Det var sykt godt. Ok, så jeg har nå lagt ut på min offentlige Snapchat, Victoria Skau IG, om ikke dere allerede følger meg der, at siden jeg nå har en 24-timers-challenge hos naboen min, så har jeg ikke veldig mye å gjøre. Så derfor tenker jeg, hvorfor ikke ringe dere? Why not? Så jeg har nå lagt ut en sånn, call me you guys. Da ringer vi først da. Hallo? Hallo? Hei! Jeg så videoen din, så jeg bare, vet du hva, hun der, hun må jeg ringe. Hallo? One eternity later. Ok, så nå har jeg ringt rundt en god stund. Jeg fikk selvfølgelig ikke hatt med alle i denne videoen, men nå tenker jeg og Emma her, og sette oss for å se en film eller serie eller sånne ting før det blir for sent. Er du gira på det, eller Emma? Ja. Litt av movie night. God kroppsbeherrskelse, så jeg får ut til alle nye av det. Så da har jeg og Emma ligget i sikkert flere timer og bare spist godis og sett på både bloggerne og Sofie Elises verden. Vi har sett en film, og nå ligger Emma ligger der borte, innpakka og trøtt som bare det. Så ja, jeg tenker vi bare skal egentlig se på TV og film til vi sovner. Jeg kommer sikkert til å sovne med TV-en på, eller hva tror du, Emma? Ja. Du sover jo basically allerede. Så ja, vi har i hvert fall fått på oss teppet og putene og sånne ting. Og så vet vi jo ikke, Emma, om familien her kommer hjem i morgen. At vi legger oss og sover, eller det på å si. Og så får vi bare snakkes, enten om det er i natt eller om det er senere i dag. Så jeg har våknet opp nå, og klokka er 02.
54. Vi har sovet i et par timer, og jeg bare våkna nå. TV-en er fortsatt på borte der. Vi sovna til film, og den står fortsatt på og durer alle på de. Og Emma, hun ligger borte her. Vi kan jo... Ja, Emma. Emma pus. Emma pusen. Hun er i hvert fall helt gående hun også. Og jeg har de posene i øya. Er det mulig? Men jeg tenker i hvert fall bare å legge meg tilbake og sove igjen. Good morning, you guys! Herregud, klokka den er nå 11.34. Jeg og Emma våkna for sånn, vet ikke, hva tror du Emma? 10 minutter siden? 10 minutter siden, kvarter. Jeg har egentlig sovet sykt godt i natt. Har du? Ja. Det har vært sykt deilig og behagelig. Jeg bare våkna i dag til sånn, jeg vet ikke, kort over 8 eller noe, for det var så sykt lyst. Ja. Så jeg bare... Det var litt kaldt da. Ja, det var litt kaldt også. Nå tenker jeg egentlig bare å... Vet ikke, jeg får oss noe frokost. Får se. Jeg kan by deg på chilinøtter i morgen. Det er det jeg har, og ja. Og så er det jo ikke lenge under challengen. Klokka var jo... Ja, det er jo sånn i 20 minutter igjen, liksom. Da kan vi komme oss ut derfra, og så får vi rydde opp, og ja. Så har jeg fullført 24 timer hos naboen. Så da har vi kommet oss ned. Vi tar på oss skoene. Gidder du å ta med baggen som står der når du går? Challengen er ferdig. Hvor mye er klokka ennå? 2:12. Og vi skal dra. Ja, jeg skjønner ikke hva jeg drøyer med, fordi at det er we are finito. Går vi ut. Freedom! Så da er vi ute. 24 timer. Challengen er ferdig. Og jeg kan gå hjem! Det er så deilig! Så da har jeg kommet meg inn døra hjemme. Og har fullført nok en 24 timer challenge! Jeg synes personlig denne challengen var sykt gøy, og jeg håper at dere synes det samme. Det er nok definitivt en av de mest nervepirrende challengene jeg har hatt. For altså, dere skulle bare kjent hvor hardt hjertet mitt dunket og hvor stresset jeg var hver gang noen kom. Heldigvis så kom det jo ingen hjem, de var jo på hytta og koset seg der, så jeg og Emma hadde i hvert fall en veldig, veldig fin natt, noe som var veldig deilig. Så igjen, jeg håper dere likte dagens video. Gjerne gi den en tommel opp, legge en kommentar og abonner på kanalen min, der blir jeg kjempeglad. Så gleder jeg meg å se til vi snakkes veldig, veldig snart igjen i min neste video.